spille håndball så lenge som jeg vet om. Det er veldig bra med de jentene. Jeg blir begeistret selv av å være sammen med dem. Man blir bare glad av å være her. Når det blir puls og det blir trøkk og stemning, så går jeg kule varmt. Men det er jo sånn der. Men vi er jo ikke langsint, så det, nå er vi ferdige med det. Få prate med dommerne, og da er det en ny dag i morgen. Vi trener 4 ganger i uka. Og det tar litt av fritiden min, da. Som er helt kjipt. Det er vel hovedgrunnen til at jeg har lyst til å slutte på håndball, da. Du er jo ikke unge lenger. Du begynner å nærme deg voksen alder igjen. Og en voksens hverdag er jo lange dager. Og det er jo en overgang, og det er kanskje litt tøffere overgang enn vanlig ungdom, da.